Morgenstund er noe tull I grunn. Ja, da. Sånn. Og sånn. Der tenker jeg vi har den. Der tenker jeg vi har den. Der tenker jeg vi har den. Der tenker vi har den. Litt bedre. Dilliri. Halla grafikken. Halla Fini. Halla. Erik Ono. Ikke Erik No. Erik Ono. Nikolai. Kjalla Bingers. Kjalla Bingers. Velkommen til noen. Noen utgave, tenker jeg vi sier. Av morgenstund er tull I grunn. Hvor vi skal ha morgenstund? Som tull I grunn. Mellom mann Mornings Ja, det morgen Jeg trøtt As per usual Det ble selvfølgelig alt for sent I natt også Delvis fordi jeg sovna hardt På den såkalte sofaen Eller I godstolen Sovna I Sluttida Våkna I tidtida Faen, tenkte jeg da. Da var det kjørt. Så det planen I dag. Ingen soving. Ikke etter morgentuten. Ikke etter middag. Men når natten stiger på, da kan vi sove. Gratulerer med dagen, Odin. Masse skjuta alt I åtte. Gratulerer med dagen. Hurra for deg som fyller ditt år. Ja, da vil vi gratulere. Ja. Slik livet. Jeg var hos tannlegen I går. Det da mitt siste tannlegebesøk for denne gang. Så jeg ferdig. Med å fikse kjeften min I teorien Den kjeften jeg har nå tydeligvis god nok Jeg har allikevel sånn par Par småting Ikke småting Par store ting Jeg må ha en krone Og så har jeg Og så mener hun at jeg bør ta en visdomstann Først som sist Fordi hun mener at den Kommer jeg til å få problemer med En gang I fremtiden Men det på en måte ingenting som haster Jeg kommer nok sikkert til å vente Til jeg får problemet med den, kjenner jeg meg selv rett Fordi det sutter å gå til tannlegen Og det dyrt å gå til tannlegen Og ja Og sånn går noen dagen Rett og slett Sånn går noen dagen Så ja Det var I går var en dag En eventless dag, egentlig Jeg sovna Etter Ja, det akkurat det jeg vet Det tar så fort som mulig Fullstendig klar over det Bare koster penger Og smerte Og jeg hater å gå til tannlegen Og Her problemet, de sier at jeg skal må til tannlegekirurg for å ta den ene. Ja, når jeg tenker kirurg, så tenker jeg kniver og sånn, og det skal ikke noe, det skal ikke noe, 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 skal ikke noe skalpel inn I min kjeft. Rett og slett, det skjer ikke. Det tør jeg ikke. De har kommet frem da, så jeg skjønner ikke hvorfor de skal kutte, men jeg regner med de må inserte et eller annet sted. Men ja, I går, så hadde jeg morgentut, så sov jeg,
Og så dro jeg til tannlegen. Og så var jeg ute og gjorde noen ærender. Ikke mine ærender engang, andres ærender. Eller jeg var med på andres ærender. Og så tok jeg kaffe, dro jeg hjem og slagde pannekaker, og så sovna jeg. Så spilte jeg litt, og så sovna jeg igjen. Mye soving. Det står, leste en artikkel på Dagbladet, jeg så overskriften på Dagbladet Plus. At dette er tegn på tydelig demens hvis du driver så mye på dagen. Men jeg tror også det at jeg har sovet veldig lite. Er et tegn da. På ikke fullt så dårlig demens. På en måte. Eller var det VG Plus? Husker ikke. Nå går jeg gjennom Dagbladet Plus. For å se. Om det er noe. Nei. Det er det ikke. Sånn er det. Sånn er det. Ja. Dagens nyheter. Her har det skjedd lite hyggelig. Mann i 20-årene sikta for drap. Det er ikke noe koselig. Det står ikke noe om hvem som blir drept eller når det har skjedd. Det er jo det. Kyrre bor i en kommune. Han håper snart ikke finnes. Fersk NRK-undersøkelse viser at mange rådmenn i Norges minste kommuner ikke tror på fremtiden som kommune. Og da er det familiefar Kyrre som ikke håper og tror at Gratangen vil overleve. Gratangen, for de som ikke vet det, er litt av kommune er det i Troms, eller er det i Finnmark? Nei, i Nordland. Det er litt usikker på hvor fylkesgrensa går. Jo, jeg ser fylkesgrensa. Det er akkurat i Troms. Det er på en måte helt nord i Troms der. Nei, helt sør i Troms. Sør i Troms. Halla, Remgar. Velkommen. Selv om du er litt, jeg var litt treg i dag, jeg også, faktisk. Så det er hyggelig. Ja, det er et godt spørsmål. Skal man fjerne kommuner, eller skal man ikke? Jeg er jo personlig litt for kommunesammenslåinger. Av den enkle grunnen at det er mye penger å spare, og jeg tenker i stedet for å ha tre kommuner som ikke har råd til ordentlig tilbud, så kan man slå dem sammen, og så blir man da en stor kommune som har råd til litt bedre, til bedre tilbud. Da vet jeg ikke. Jeg har egentlig aldri sjekket opp hvordan kommuner får penger til seg. Jeg vil jo tro det er et eller annet på antall innbyggere. Vi får vel noen penger fra staten. Men jeg tenker i Norge hvor vi ikke har noe vi er jo ikke USA, ikke sant? Så alle kommuner og fylker har jo samme lover og regler. Og at da for jeg trenger vi så mye lokal. Ja, vi trenger jo lokalstyre, vi gjør jo det. Jeg tenker kanskje det er bedre at visse ting som skole og eldreomsorg, kollektivtilbud, sånne ting, fokuseres like mye på. Og det er på en måte at det er et statlig sats, hvor mye det skal sattes på, ikke sant, av et kommunebudsjett.
dårligere utdanning og helsevern, jo mer vi sammenslår. Ja, det var jo fylkesammenslåing. Jeg ser egentlig heller ikke problemet med fylkesammenslåing. Altså, her er tingen. Når jeg oppdaget, de slo sammen fylkesmannen jeg jobbet der, eller planen. Jeg slutta jo da, samme dag de slo sammen på en måte. Da gikk kontrakten min ut. Altså, jeg slutta 31. november 2018. Og fylkesmannsembetene slo seg sammen 1.1.2019. Hva er forskjellen på å besøke fylkesmannen i da Østfold, represent, eller Oslo Akershus, eller Buskerud? Ingenting, de har fortsatt tre lokasjoner, de gjør det samme. Eneste er at hovedsetene for de forskjellige ting er litt kan være annerledes. Folk kan jobbe litt hvor de vil. Tilbudet for beboerne har ikke blitt noe verre, sånn sett. Jeg vet ikke hvordan det skal bli dårlig utdanning og helsevern, jo mer vi sammenslår. Tenker da på sentralisering, går ut ifra, at det på en måte blir lenger å kjøre, eller lenger å komme seg til sykehus, eller lenger å komme seg til ditten og datten, halvaseben. Jeg tenker at det er et problem som kan løses. Jeg vil på en måte heller være en halvtime, time unna et bra legekontor enn å ha et litt crappy legekontor 5 minutter unna, på en måte. Tenker jeg. Så da jeg ser på det der litt sentraliseringen, ser jeg mer på som et logistikkproblem enn som et sentraliseringsproblem. Det er mine enkle tanker sånn her på morgenkvisten. Ja, det er plagsomt om noe skjer. Altså, du må kjøre lenger, et cetera, et cetera. Nei, man sier kanskje ikke det når helsa står på spill, det gjør man ikke. Men ikke sant, noen ganger er det et logistikkproblem. Jeg tenker, vi har ambulansehelikoptere, vi har alt mulig sånt. Og så er det litt, ja... Jeg er jo en person som er generelt for sentralisering. Jeg ser på en måte ikke... Nei, nå skal jeg ikke være så konservativ. Nei, ikke konservativ, men... vurderte jeg å si noe som var... nei, de kommer jo ikke hente deg for å brekke en arm, men du får drosje da. Og på en måte, for meg, ja, det er kjipt, men jeg vil heller ha... Hvis jeg må velge kort reisevei og et dårlig tilbud, kontra litt lengre reisevei og bedre tilbud, så ville jeg heller hatt et bedre tilbud. På en måte. Jeg også må jo på Ahus. Hvis det skjer noe, jeg er litt usikker på om jeg skal til Ahus, eller om jeg skal til... Fordi der er det et eller annet rart. Nei, nå skal jeg på Aker. Hvis jeg husker riktig, som er rett bort i gata, sånn så tar jeg det fint. Men den nye reformen kommer i Oslo nå, så skal jeg, ironisk nok, jeg skal på Ahus. Selv om Aker ligger 5 meter borti der, så skal jeg faktisk på... på det. Nei, sentralisering betyr ikke nødvendigvis bedre kvalitet. Det gjør det ikke. Men hvis du skal... det betyr ikke nødvendigvis bedre kvalitet, det er absolutt helt sant. Men det betyr mer ressurser på ett sted. Og på en måte hvis du har...
Hvis du har 3 meter plank, så kan du lage en mer solid stol med de 3 meterne, enn hvis du må lage 4 stoler med antall samme ting. Samme ting. Uansett, når det kommer til kommunesammenslåing, da, som på en måte var det vi var inne på, så er det at det går så ufattelig mye penger med på lokal administrasjon, som egentlig gjør at jeg er litt fan av kommunesammenslåinger. Det koster penger, og koster veldig mye penger å ansette alle kommunepolitikere, kommunefolk. La oss spare litt ved å slå litt sammen. Men jeg er ingen mester på området, skal det sies. Nå håper jeg går videre til en ny studie. Ikke til en ny studie, altså, men det viser seg da at selv om rolige rusleturer reduserer faren for tidlig død, viser en ny studie. Altså, gå ut og gå deg en tur, tenker jeg. Det er jo greit å vite, for oss som kanskje ikke er så sånn superaktive, det hjelper å gå en liten tur også. Det er en eller annen... Er det X-spilleren som har satt på en alarm, eller er det Namo som har satt på en alarm? Som har gått og gått og gått. Sykt i tjene. Skru av den alarmen. Jeg er redd det trekspillet. Faktisk redd det er trekspillet. Ellers, Eminem varsler... Og dere hører her, ja. Jeg har sikkert gått tilbake den hele tiden, tenker jeg. Eminem varsler milliardkrav mot Spotify. Og vår gamle venn, Jan Hanevold, går i minus, tar ut millionlønn. Det skulle ikke funnet meg om han... Ja, Visjon Norge om underskudd, ja, men han tok et lønn på 1,6 millioner. Det er jo... godt å vite at ja. Jeg tar 2 sekunder, jeg må bare sjekke, er det her, eller er det... Nice. Det var godt. Ja. Jan Hanevold, det er alt så. Det er alltid hyggelig. Jan Hanevold. Hanevold. Nei, han er egentlig en runk. Det er min mening. Runk Hanevold. Jeg tenkte vi kunne sjekke litt Dagblad Plus. Jeg har jo Dagblad Plus. Som er... jeg fikk et tilbud for et år siden, cirka. Dagblad Plus i ett år for 1 krone. Tenkte, dette slår jeg til på. Mange gode artikler... Nei, det er egentlig ikke det. Det er veldig mye slik slutter du med potenspiller. Han tar Viagra i skjul og er redd for at han aldri vil klare sex uten. Finnes det noen annen måte å fikse ereksjonsproblemet hans på? Sikkert et problem for mange, det er ikke det. Jeg gjør ikke narr av problemstillingen, men det er litt sånn...
Jeg vet ikke. Hvis man har et problem, hvis man har et helsemessig problem, for dette er jo et, vil jeg kalle det et helseproblem, så sitter man på en måte ikke og venter på Dagbladet Plus-artikkelen, tenker jeg. Det kan være mange årsaker til ereksjonsproblemer, som skader på nerver, svulster, skader på blodårene. Bra testosteron, tydeligvis. Ofte er det en kombinasjon. Og vet vi det. Det er jo... det er jo artig. Det er artig. Ja, vær. Ja, vær. Det var egentlig ikke så mye spennende. Slik bygger du store muskler. Slik bygde Erik store muskler. Norges nye sexklubb. Åge Sten Nilsen. Portrettintervju med han. Nå hører jeg den der alarmen i bakhøy. Yes. Vi sjekker været. Hvis du er på Sør-Vestlandet nå, så vil jeg tro det regner kraftig. Og det skal regne kraftig på Østlandet nå, klokken 14. Nord-Norge slipper billig unna. Så skal det gi seg i 20-tiden. En lite drypp opp i nord etter hvert. Men bortsett fra det, greit vær i nord. Men i Oslo så skal det blåse litt, så det skal regne mellom 6,5 til 15,9 millimeter, og 0,3 til 2,1 mellom klokken 6 og 12. Ja, det var en ting til jeg skulle sjekke, føler jeg, før vi mail. Ja, det med penisartikler, ja, kan være ikke, liksom ikke får besøk legen, ja, det kan hende av div-grunner. Allikevel litt snowdy, synes jeg, litt snowdy. Da spør jeg, før vi avslutter, hvordan har det vært ok i dag? Er nettlinja mi på en måte... back in business? Eller har den fortsatt vært tullete? Jeg har ikke sett noen kommentarer på at det har frøst og lignende. Du er back in business, det er bra. Det som er rart, vet du, er at det begynte å komme seg utover kvelden i går. Og så skulle jeg spille tv-spill med en kamerat. Og da sleit han med ting. Da drev han og hoppet litt inn og ut av Discord og sånne ting. Men jeg tror han hadde lydproblemer generelt. Nødvendigvis nettverksproblemer. Så det. Om det er morgenstund, naturlig grunn. Ja, mandag til fredag. Så sant det ikke er noe som forhindrer meg i å ha det. Som har skjedd en gang. Halla Bjørnis. Det har skjedd en gang. Men videre det skjer noe, så er det hver gang. Men da er det... Håper på tidligere kvelders, det er ikke, det er morges. Ja. Det er i morges, så det er egentlig ønsker, fortsatt, om en fortreffelig morgen hvite. En fortreffelig morgen vinere. Men du skal vite at du skal ha en fortreffelig morgen videre. Bare å ønske... Nå er alle... Å, fy faen...
alle tilkast podcastene av Duket og av Kuket. Så da er som mange gjetta, så var det det er Leverup, spiller Dåsene, Radish Crew, spiller Matic, Safsosel, Lollboa og Nærlandslaget til slutt. Hvorfor jeg sier David Skaufjord, ta dere ei titt på, altså det er en nettadresse, bit.ly, altså det er bit.ly, /tilkast2, 6. oktober på Tilt. Så det er, der kommer Kreven av Norsk Solde podcast og Saft og Svele. Den vitsen skal jeg bruke på dagen, at det er hyggelig å være her sammen med Kreven av Norsk spillpodcast, og også skal jeg si en av de andre, bare sånn for å være kick. Jeg tror det er billett i døra. Vil jeg tro, jeg har ikke sett noe om, jeg vet hva det var det i fjor, og da kjørte de bare ja, nei, det vet jeg ikke helt. Jeg går ut ifra det. Det står ikke noe i vente, faktisk. Men jeg regner med det er det på tuten der, at det bare er, ja. At det er sånn det funker. Ja. Nei, men da får jeg tusen takk for at dere følte med i dag. Og så kun billettsalget døren står på Facebook. Det er bra noen får det med seg. Jeg ser det ikke. Ses i kveld, ja, på Saft og Svele, klokken 8. Da ikke på, ikke her, men på twitch.tv / Saft og Svele. Så ses vi. Og hvis dere ikke får med dere det, så kan dere jo høre opptaket. Og hvis dere ikke gidder å høre opptaket, så ses vi igjen i morgen tidlig. Så da får dere ha farvel inntil jo, du, jeg sa halvdagkraviken i starten, gjorde jeg ikke det? Uansett, da er vi ned i kraviken. Så, beklager det. Jeg er ganske sikker på at jeg sa hallo i starten. Kanskje jeg hadde glemt å skru på mikrofonen eller noe nå. Beklager det. Vi er sånn ass til Saft und Svele. Også har jeg fett i mellomtiden. Hei.